RC on the new site. This is Stoneman. And this is the... his weed. Yes. I don't know what it's called in English, but it burns. Yes. Look at this. Look at this space. Wow. Almost no cars. This is good. This is not a main road, of course. The main road is in front of this mountain. Look at this space. And look at the stone man's weed. And the chef man with his butterfingers, of course. And the basse, yes. And lots of tractor eggs. Yes. Fast. What? Ny bil. Bil. Hører du feilingsen? Det var fint. Ja. Ring your bossy tip again! Nice! Nice! Ring your bossy tip! Oh. Okay, maiden flight. Maiden flight for Stone Man. Sweet! The sewing machine sound. Oh! What is the battery? What is the battery? It's good, this... It's a cornfield. It's a cornfield. Yes, we love it. Ring Borsi style. Lots of weed. Lots of weed. Yeah. Weed man. Not weed man. Stone man. Got lots of weed. There is roof basse. Roof basse, and it's a maiden fight also. Her blir nok også andre. Jeg kjemper at her. Oh! Second try! Prop balancing. Har du en tråd nå, du, Jan? Hvor er det struvgjengen nå? Struvgjengen? Flatt eller? Flatt eller?
Jeg bare sitter og fyller opp. Nice! Yeah. Straight in my skin flute. Jeg likte ikke fikk min skall i. Hører du meg, Antore? Ja, hører du. Ja, vi treffet deg her da. Og mens det stein hagler. Yes, maiden flight. For Arvid, the roof attachment guy. Det er ikke halvjordet etter da. Spennende neste gutt. Yes, hos prøver. Yes. Å, var ikke stort utlag da. Fast! Wow! Wow! Hva skjedde du da? Du slo bort i halen din. What? Du slo bort i... Med cockpiten på halen. Oh yes! Look at the fifth man. Skal vi se low-pass-kokken? Oi! Det var helt spass too low. Ja, jeg gjorde det. Look at my... Nice. Wow! Det stoppt fast. Det brenner i tunga. Åh. Middle of the burn plant. Det gikk bra, ja. Det var bare litt sånn... It's too long, stone man. A new maiden flight? And this is the plane Fuck Wolf, or in Norwegian? Pule Ulven? I Norge vi sier Pule Ulven. Pule Ulven. Fuck Wolf. Pule Ulven skal opp. Okay. Multiplex Fuck Wolf. Nice! Flies like a dream! Så ta og få opp rittverksbåndet. Jeg har det to. Flaggen er vind i hvert fall. Det er vind kanskje du kan gjøre. Ja, hvis du får vind bak deg, så presser du ned. Ja. At de ble ikke forsinket, for de skulle ta opp så var radioen mot den. Jeg glemte å finne takk for kjøpene. Flies like a dream. Nei, men jeg la det på noe, så jeg har noe. Fast like a wolf. Nice! Yeah! Yes! And this is the... Landing gear, man! Okay. Yes. Okay, maiden flight with this FPV. Skinny legs. Full throttle. Oh. But lots of power.
little wobble, på å si. Oh, in the sun. Not good, not good. Yes. Perfect. Perfect. Yes, nice. Og dette er etter. Jeg tror jeg brukte 6,000. Nå kjenner du ikke til. Nice. Yes. No. Bensin, ja. Ok, maiden flight. Stone Man's Subaru. Fuji F200. Ingeborg attachment guy. To fly his hawk. It's great. Oh, it's a tree, they're falling off.
varme tida? Det står midt i veien. Åh. Hvordan gjør jeg her på kjærne der? Da på ferie så var det en som har kjøpt leke med motorbåt, og var på kjøret i... Hard landing. Yeah. This is how you land, yes. Seilefilmen da. Åh!